vise hvordan å nappe ansiktet på en krem. Du ser her at jeg samler inn støttehårene ved ørene. Det har jeg forklart litt hvordan i halsvideoen. Det er litt vanskelig å gjøre det med en hånd, men du ser at støttehårene er med på å ramme inn ansiktet. Så du skal ha litt støttehår, men du skal ikke ha for mye, sånn at du ser på den siden der, så har det gått litt for mye. Og husk at en kern skal ikke ha rundt hodet som en vesti, de skal ha litt mer ovalt og avlangt hodet. Så her kan du nappe litt. Og så napper du litt for å lage lag, men du må være litt forsiktig og ikke nappe for mye. Siden i hvert fall, hun her er ganske ung, så hun har ikke så mange lag på hodet enda. Og så må du også nappe på kinna. Og så kan du nappe for å få frem øynene litt. Så da bare napper du et par hår som er foran øynene. Så er det samme teknikk å nappe. Du må bare være litt mer forsiktig i ansiktet. Om du har øynene å passe på, ja, ikke så fornøyd her. Og så skal du også nappe litt under munnen, eller ved nesepartiet. For eksempel på en mørk kern, så ser du at du må nappe det brune, når det begynner å bli brunt rundt nesepartiet.